1, 2, 3, 4. You know me, I'm dying to be yours. Dere har lest titelen. Jeg skal rydde rommet, jeg skal vaske rommet, og jeg skal ommøblere hele rommet! Jeg begynte først litt med å rydde og vaske litt her, og så tenkte jeg sånn, kanskje dere hadde hatt lyst til å være med? Da har jeg bare spurt dere på Instagram mens jeg drev og rydde bitte litt om dere ville det, og det var ganske mange som ville det. En ting som gjør at rommet mitt blir veldig fort rotete, er at jeg har enormt mye ting. Så jeg kommer også til å sortere ut ting som ikke jeg bruker, som for eksempel 15 par med solbriller. Ok, det kommer jeg faktisk til å beholde. Nå står dere og hviler på speilet mitt enn så lenge. Det kan hende at jeg flytter det over dit senere. Det er så kjipt å ha et så bra speil, og så er det motlys, så du får ingen fine bilder når du står her. Hvis jeg setter det der, så får jeg dagslys på meg, og så blir det mye bedre bilder. Så det som skjer er at dere kommer til å stå der enn så lenge før jeg eventuelt flytter speilet. Men jeg kommer til å speede opp det kameraet her. Så det første jeg skal gjøre er at jeg er nødt til å få vekk masse sånne pyntegreier, alle disse små duppedittene som jeg har overalt, som det egentlig hele rommet mitt består av. Og så må jeg for eksempel den hylla der, og så må jeg flytte ting, planter og alt sånt. Jeg må bare... Jeg tar muligheten nå, for nå er jeg alene hjemme, så jeg kan fylle opp hele gangen med bare mine ting. Planen er i hvert fall at jeg skal flytte senga over dit, og sette den liksom andre veien. Eller skal jeg ha den den veien, og at ryggen på senga er en midtskille i rommet? Det hadde jo vært fett. Og så at TV-en der, at jeg bare skyver hele den seksjonen her bort sånn. Og så at jeg setter pulten inntil bak sengegaljen, gavlen. Galje er kleshenger på svensk. Det kunne også blitt litt kult. Åh, nå ble jeg usikker. Men først så bare fjerner jeg liksom sånn de klesstativene her, og lampa og planta og litt sånn der. La oss ombleere. Woo! Planen egentlig var at jeg skulle snu senga med sengegavelen inn mot veggen der, og at TV-en sto ish der den sto, bare andre veien liksom. Men så tenkte jeg jo i sted at det kunne vært fett å hatt den gavelen her som en slags deler av rommet, men den er så lang, og den er nødt til å stå cirka her, og da blir det veldig sånn, det er ikke noe hyggelig å komme inn i et rom sånn her liksom. Så jeg tror jeg må snu senga. Det som er så dritt er at den senga her er så jævlig tung. Hvis jeg også lurer på hvorfor stemmen min er rar forresten, så er det at jeg er midt i en sånn streptokokk-greie. Men i dag så hadde jeg litt energi, og jeg er så drittlei av å bare ligge inne og ikke gjøre noe. Jeg vil bruke kroppen litt, så det var derfor jeg liksom bestemte meg for å gjøre det her da. Så må jeg bare ta de pausene jeg føler for når jeg skal gjøre det og bla bla bla. Nå må jeg ta meg en pause, men enn så lenge så ser det lovende ut.
Men nå har jeg... Nei, jeg snakker til kamera. Men nå har jeg holdt på i snart 2 timer, og jeg kjenner at jeg blir lei. Men det her er jo noe av alle det opplegget jeg hadde da jeg først flyttet inn hit. Da hadde jeg senga der, og jeg hadde TV-en der og pulten der. Men ja, husker du at det var sånn her jeg hadde det når jeg flyttet inn? Da hadde jeg senga her. Men det... Jeg vet ikke. Du skal ha dette skapt sånn her nå? Ja, jeg tror det. Eller så ser det, eller så blir det veldig rart. Ja, ja. Nå ser du ut som klesbutikk der. Klesbutikk? Ja, litt grann. Welcome to Nelly Vintage. Nelly White Trash Clothes. Yes, she welcome. Just got the something else to her. White Trash Collection. Nei, men jeg må ta en pause. Jeg har ikke spist så mye i dag, så... Men jeg er ikke fornøyd med det her. Jeg vet ikke helt hvordan... Jeg tror det er nærmere, kanskje. Ja, jeg vet, men jeg vil ha speilet der, for da får jeg vinduet på meg. Hvis jeg har speilet der, så blir det skjevt. This is hard. Sånn, da har jeg fått tatt meg en cola-boks og slappet litt av. Det er bare en halvtime senere, liksom. Men jeg har i hvert fall fått... Jeg har plassert skrivepulten sånn. Fordi da tror jeg at det blir mer symmetrisk. Fordi at når det står liksom, inntil TV-en, så ble alt liksom sånn, bam, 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 bam. Men nå har jeg satt den der. Så jeg tror at det skal bli mye bedre enn hvordan det var. Så det som egentlig mangler nå er jo at jeg får satt på plass alle planter og lys og sånn, og at jeg vasker over med en klut og en giftspray. Og det kan bli gøy. Og det kan også bli veldig kjedelig. Men altså, jeg bare ser her, jeg har så mye greie. Og så må jeg liksom flytte den jakkeremsen som var der dit, og så må jeg ta bildene der og den lysrenklinka dit. Og så synes jeg det ble så tomt inni her. Så Isabel, du må sende meg mer av de plakatene dine, så kan jeg ha litt flere. Jeg klarte Sef å helle ut halve den her duftdritten som jeg kjøpte ute ved bordet mitt. Så nå steker det jo vanilje i hele rommet. Ok, så nå satte jeg hele pulten der, og gjorde sånn, fordi det jeg merket når jeg satte pulten der sånn, var at det ble så utrolig lang avstand. Siden den vindueskarmen her er så sinnssykt brei, så ble det så jævlig brett med å ha pulten også ut, skjønner dere hva jeg mener? Men jeg liksom satt pulten der, selv om jeg ikke er så fan av å liksom se inn i kamera der, så passet det liksom inn i den hylla der og sånn da, og synes dere? Så blir liksom det her sånn sminke-slash-kontorhjørne. Så kommer jeg til å sette all sminken min og sånn på den hylla her. Så da kan jeg bare snu stolen, og så kan jeg sette ned speilet her sånn, så kan jeg sminke meg her liksom. Og liksom speilet der og TV-en der, og så ble det også på en måte et rom her da. Helt ærlig så tror jeg det blir bra av å ha det sånn. Vet dere hva jeg gjør? Jeg blir ferdig med rommet nå. Og så filmer jeg ikke det, og så viser jeg dere det når det er ferdig. Is that a deal? Jeg tror jeg gjør det. Fordi jeg blir liksom stresset av å ha det kamera over meg hele tiden. Så jeg gjør det. Og så... Jeg tror det her blir bra. Nå ble jeg skikkelig fornøyd. Så jeg tror det blir fint. Utrolig nok så har det gått 4 timer. Og jeg har ikke kommet lenger. Men jeg føler jeg jobber veldig sakte, for at jeg får så fort vondt i kroppen. Med streptokokker så har man ømme muskler og ledd. Så jeg jobber litt sakte, men ja. Vi ses om litt, dere. The time has come. Jeg valgte å filme dette her dagen etterpå, fordi det var så mørkt, og jeg ville heller vise dere rommet i den lyse tilstanden den er i nå. Jeg er sykt fornøyd med hvordan rommet ble, og ja, det er så å si speilvendt, men det er liksom litt sånn forskjell, spesielt her, inne i hjørnet ved sminken og sånn, så har det blitt veldig forskjellig. Jeg har kastet utrolig mye greier. Alle de kremene som sto nederst på hylla har jeg kastet, for jeg bruker ingenting. Over klærne så ser det mye mer ryddig ut. Ting jeg har gjort for å få det til å se mindre ut er at jeg putter for eksempel 2 sekker oppi den ene sekken. Jeg har lagt bort mange luer, jeg har lagt bort mange kapser. Jeg synes fremdeles det er litt tomt ved klærne der, men jeg satser på at jeg får hengt noe opp på veggen. Jeg er også fremdeles veldig skeptisk på å ha pulten der den står nå, at den facer inn mot veggen. Det er ikke så veldig mange andre alternativer jeg kan putte den, så... Jeg får bare prøve å bli vant til det. Det er litt mørkt nå, men jeg ble også utrolig fornøyd med hvordan vindueskarmen her ble. Inni den boksen her så har jeg liksom
betalte regninger, bare litt andre viktige papirer og så videre. Og inne i hjørnet her så har jeg liksom batteriene mine som står og lader alltid, mikrofonen, kameraet mitt, min avdøde katt der, er kanskje litt rart å ha, men whatever. Long live rock and roll. Litt blomster, sjokoladen min som jeg heller vil ha som pynt fordi den ser kul ut. Og min bullet journal, eller hva faen man kaller det her. Inni her så er det bare masse rot, så jeg må finne noe jeg kan sette her. Favorittstedet på hele rommet må være senga. Jeg ble dritfornøyd med plasseringen og har lite i vindueskarmen der. Og jeg vet ikke, jeg bare synes det ble dritfint. Egentlig i rommet, og jeg er dritfornøyd. Jeg får ha speilet mitt her, så jeg kan ta bilder. Herregud, jeg er så jævlig bløt, men det eneste som jeg ikke er fornøyd med på rommet, er at jeg mangler å ha litt mer på veggene. Pluss at når jeg ligger i senga og skal se på Netflix, så siden speilet står her, så speiler det litt grann i TV-en, så jeg ser dobbelt av og til. Men jeg har merket at det bare er en vanesak, så det, ja, jeg legger ikke så mye merke til det lenger, og ja. Oi. Jeg har også fjernet liksom alle PlayStation-maskinene og Xbox, så har jeg lagt under senga. Har bare Nintendoen oppe. Jeg gidder ikke liksom ha fremme så masse maskiner som jeg bare har en ledning til, og som jeg ikke får brukt på en stund. Jeg vet ikke når jeg skal kjøpe neste, så jeg, ja. Jeg har lagt vekk mye, og jeg har kastet mye. Men det var videoen, dere. Jeg kjenner at det er så sykt deilig med et nytt rom nå, og med en gang jeg forandrer rommet mitt, så ville jeg ha, eller jeg ville lage videoer. Jeg følte meg mer sånn oppkvikt, jeg fikk ny glød, ny motivasjon. Er det noen andre som har det sånn? Fordi at, altså, hvis du går i det samme mønstret hele tiden, prøv å bare flytte på en, snu senga di, flytt nattbordet ditt på andre siden av senga, kjøp deg et teppe, liksom prøv sånne ting, for det hjelper faktisk utrolig mye å bare få bytta om på ting. Det hjelper utrolig mye på psyken, blant annet. Og det kjenner jeg nå, at det er sånn, det kjennes som man kommer seg til et nytt sted. Så gjør det, absolutt prøv å gjøre det. Men det var videoen, dere. Jeg håper at dere likte den, og at dere vil gi den en tommel opp. Som vanlig, skriv i kommentarfeltet hva slags video dere vil se fra meg. Og snakkes vi i neste video. Hei da!